Selv om tilskuertallene og medieoppmerksomheten til tider har vært skuffende de siste årene i norsk basket, er forbundet optimistiske. En verdensidrett som i Norge får ganske lite oppmerksomhet, der ligger det et potensial. Det vi gjør er at vi har mer menneskelige ressurser til å jobbe med kommunikasjon på kontoret og ute i miljøet. Ja, og med en gang vi klarer å få fokus på å få flere folk inn i hallen, så vil vi kunne bygge bra på nasjonalt nivå, tror jeg. Så det vi ser er at vi kan gjøre mye mer, og det er den veien vi har startet på nå. Men vi må få klubbene til å få folk inn i hallen, for da vil det generere opp interesse i media generelt, tror jeg. Og innad i miljøet er det enighet om hva som må til for å fremme basketballen i Norge. Bare fortsette sånn som vi har gjort de seneste ukene med sosiale medier, bare poste og ja, rett og slett bare gønne på. Streaming, Facebook, Instagram, alle de sosiale tjenestene rundt omkring. Det tror jeg er viktig nøkkel for å få oppmerksomhet utover den lille kjernen vi har. Hvorfor skal ikke norske folk elske å lese og se basketball? Det er kjempetro. Også Mjøs er positiv til årene som kommer. Fremtiden ser lysere ut nå enn det gjort for noen år tilbake, med tanke på det nye løftet og litt medieoppsikning. Så da forhåpentligvis blir det flere på kamper og mer trøkk under landslagskampet ved senere anledning.